Jag följer att det är skickligt länge sedan jag startade en vlogg i bil. Ja. Men för flinke. Jag är på väg till jobb. Guro ska möta Kine. Så vi tänkte vi skulle bara starta vloggen här. För vi kom också på att vi måste huska att nämna för dere att imorgon, alltså idag när dere ser det här, så alltså fredag, sån, ja, vi säger klockan 9 för att jag måste komma igen från jobb och sånt. Så ska vi ha en livesändning. Vi beklagar att det blir lite sent, men det här är den enda dagen vi har möjligheten till att få gjort det den uka här. Så vi tar heller och har en livesändning där, och så får de som har möjlighet får vara med, och så får det heller se på när vi har lagrat, och så ska vi se vad vi får till nästa vecka. Nu reiser vi på ferie, så det blir ju eventuellt då i slutet av uka som det blir livesändning nästa vecka. Ja, det blir inte på fredag i alla fall, för då har vi ju Thomas och Vetle på besök. Ja. Tror vi ska vänta lite grann för vi tar med Thomas och Vetle på en livesändning. Låt dem vara med i en video först. Ja, det är fett där nu då. Ja. Så de kommer till oss på fredag, och då blir det mest sannolikt lite filming, ja. Och det gläder mig. Alltså jag gläder mig inte till videon vi ska filma, för vi ska filma smoothie challenge. Men jag glömmer att filma samman med dem, det gör jag. Så vi har delt oss in i två lag och grejer. Yes. Så hej, hur det går. Oh. Nu ska vi köra över såna fina halledumper som de syns är så fint, och jag syns är så dålig. Det är ju helt idiotisk. Såna hela dumper är ju slitsom nog, och dessa hallegrejerna, det är nej, nej. Har du något du ska säga? Nej, men då ses vi etter jobb da. Kina har vært snill og spandert. Eller kjøpt frokost til meg siden jeg har glemt lommeboka. Hva er det du skal ha nå? Vegetarpai. Utenfor? Skal ikke filme det da? Jo da. Altså, jeg sa jo uten noe der drit, men ja. Ja, så det her blir veldig godt, takk. Også sånn brød er også godt. Morgen, morgen. Jeg prøver nå å finne ut av interneten, for vi har fått nytt internett i dag. I dag har vi gått over til Telenor. Telenor vil ikke koble seg på. Men det er jo typisk at det skulle være et eller annet. Neida. Det ordner seg. Håper jeg. Hvis ikke så blir vloggen i morgen forsinket. Men jeg skal finne ut av det. Jeg må bare... Jeg kan ikke akkurat nå for noe med å dra hen til Pia. Så jeg har litt sånn der... Det er litt dårlig tid akkurat nå, så da får jeg ta og ordne det når jeg kommer hjem. Dette ble et veldig rart lys. Jeg har drivet og vasket og ordnet styra her, og så kommer da mamma, bestfar og det på middag etterpå. Så det blir veldig koselig, så nå skal jeg bare fort med å hente Pia, og så skal vi... Ja, hva skal vi? Jeg skal hente Pia, og så må vi hjem her og støvsuge og ordne det siste, og så må vi lage mat. Så kommer gjestene klokka 6. Da er jeg ferdig på jobb. Skal vi se om vi kommer inn. Og det gjør vi. Hello! Hello! Men den er sånn... Lang tid i går. Jeg kom inn på veggen. Yay! Og så ringte hun filmen meg i dag, og jeg lurte på om jeg kunne... Er det noen flere som skal ha? Ja, den går bra. Hvor mange er det med da? Er det svei på tunga? Ja, men han er... Den var ram, altså. Har du brukt kniven din, Petter? Nei, ikke. Hva gjør du? Jeg filmer. Nei, fader da. Ja vel. Nå blir jeg filmet. Jeg filmer ikke deg. Det er jeg som har blitt snikfilmet. Jeg blir... Det er sånn det er. Snikfilmer. Ja. Jeg gir is. Jeg og Guro ble litt sånn godterisjuke, så vi tenkte vi skulle smake på potetgullet vi fikk i siste pauseboksen, var det det? Altså juni-pauseboksen. Hæ? Ja. Kan du åpne? For at jeg får ikke... Vi har sett på Birkebeineren i dag. Vi så på den mens det var her, og... Den er så bra. Den var faktisk veldig bra. Jeg vet ikke hvorfor jeg bare gir deg en. Skulle det være sånn taste-test-type ting?
Og veldig sånn mild smak. Det var liksom... Men du smaker det. Det er rosmarin i hvert fall. Ja. Det er vel egentlig det eneste du smaker, spør meg. Ja. Men det var faktisk veldig godt. Liten oppdatering om internett. Vi har internett! Woohoo! Det var koblingsfeil fra min del, ikke fra Telenors side, for i hvert fall, som gjorde at jeg ikke kom på internett tidligere i dag. Jeg hadde satt ledningen i feil hull. Sånn skjer. Når det måtte komme og ordne opp her. Sånn går det. Da han var litt mer teskisk, teknisk, enn det jeg er, for å si sånn. Så, men nå har vi i hvert fall internett, og vi testet det ut, og vi har fortsatt ikke sånn superkjapt internett, men vi har kjappere internett enn det vi hadde, ikke sant? Ja. Yeah. Yes! Så forhåpentligvis nå så blir livesendingen litt bedre kvalitet, og vi kommer ikke til å bruke like lang tid på å laste opp videoer. Nå har vi sett på 3 episoder av Grimm, tror jeg det ble. Ja. Ja. Og det er en utrolig bra serie. Jeg digger han der Monroe-dun. Men nå tar vi natta, holdt jeg på å si. Nå tar vi kvelden, heter det. Vi må opp litt tidlig i morgen. Vi skal handle for farmor. Jeg skal på jobb. Vi har et par videoer vi må filme. Og travel dag, travel dag. Men livesending. Livesending klokka 9, var det det vi sa, ja. Så hvis dere har mulighet, så kom og se på livesendingen vår klokka 9 fredag kveld, så altså i kveld når dere ser det her. Tusen takk for at dere så på i dag, og så snakkes vi natta. Mwah.